I dag skal jeg inn til Danielsen. Det en blind pasient, og han veier 55 kilo og en høyde på 170 cm. Så det jeg har gjort da, er at jeg allerede regnet ut KMI-en hans, og det står at han på 19,03. Og i og med at han over 70 år, så da ligger det en ønsket KMI på mellom 22 og 27. Så han altså underernært. Og så har jeg også regnet ut hva energibehovet for en oppegående pasient. Og da har jeg tatt 33 ganger vekta hans, og da ligger det på 1815 kalorier. Og så det sengeliggende, som på 29 ganger vekta, 29 ganger 55, 1595. Så det jeg skal gjøre i dag, er at jeg skal gi en havregrøt og kaffe og vann, som tilsvarer da ca. 270 kalorier hvis han spiser opp. Det første jeg gjør, å introdusere meg for pasienten og informere om at det skal foregå en frokostservering. Rommet ryddig og luftet på forhånd, slik at det kan virke mer positivt på appetitten. Pasienten som sagt blind, så jeg forklarer hva han skal få og hvordan det ser ut. Deretter spør jeg om pasienten har hatt noe smerte ved munnhulen, i tilfelle han kunne ha trengt smertestillende. Det hadde han ikke, men jeg observerer videre om det noen ubehag ved spising. Jeg har også forsikret meg om at han har benyttet toalettet og ren og velstelt før måltidet, slik at det virker på velvære og fører til en bedre appetitt. Først så spriter jeg overflater som skal bli tatt i bruk, og dermed så utfører jeg håndhygiene. Jeg har gjort klart maten på forhånd. Å være ren og velstelt virker inn på følelsen av velvære, noe som igjen fører til bedre appetitt. Danielsen fikk derfor tilbud om å vaske hendene. Deretter henter jeg maten. En ubehagelig eller lite hensiktsmessig stilling under måltid kan gjøre det vanskelig for pasienten å få i seg maten. Så derfor sørger jeg for at pasienten har en best mulig spisestilling i sengen, samt bedre arbeidsstilling for meg for å unngå belastninger. Jeg serverer maten i riktig mengde. En for stor porsjon til pasienter med nedsatt matlyst kan føre til at pasienten mister lysten på mat før han i det hele tatt har begynt på måltidet. Jeg visste at havregrøt noe han liker, så jeg satset på en porsjon. I og med at han underernært, trenger han noe som dekker energibehovet og blir fulgt nøye opp under måltider. Jeg dekker til med et håndkle i tilfelle pasienten søler. Dermed justerer jeg brettet. Når jeg serverer drikke, så informerer jeg pasienten godt om hvordan dette foregår. Dermed så stilte jeg på sengen igjen, slik at pasienten kan få lettere tilgang til maten. Jeg gir også pasienten ro og tid til å kunne ta den tiden han trenger når han skal spise måltid.
Deretter sjekket jeg temperaturen på havregrøten slik at den ikke var for varm. Deretter gir jeg informasjon om når maten treffer munnen, slik at pasienten er klar over det. Dermed prøvde jeg å la pasienten utnytte sine egne ressurser til å kunne spise mat. Og imens dette pågikk, så prøvde jeg å observere tannstatusen til pasienten. Så bra, Danielsen. Nå har du fått spist opp alt. Ja, det var veldig godt. Ja, så bra. Deretter senker jeg sengen og la hjertebrettet fortsatt stå litt hevet, slik at pasienten kan få hvile i en behagelig stilling, noe som er viktig etter et måltid. Dermed sørger jeg for at han ser velstelt ut etter et måltid og rydder opp etter meg. Og så utfører jeg håndhygiene til slutt. Før jeg ga Danielsen mat i dag, så hadde jeg også gjennomført et kostintervju. Så jeg visste at havregrøt og vann og kaffe var noe han likte. Og det så sånn ut, for han spiste opp alt. Så derfor så har jeg da ført det inn i kostregistrering med hva slags type kost han hadde, altså normalkost, dato og hva han spiste og hvor mye, og hvor mange kalorier det er ut ifra det. Videre så har jeg også ført inn her med KMI, kost og drikke og vekt. Så han spiste opp alt, så han virker blid og fornøyd.